Godt folk, da har jeg gleden av å ønske velkommen til utdelingen av Ship of the Year 2021. Jeg er Gustav Erik Blålid, og jeg er ansvarlig redaktør i Skipsrevyen og formann i juryen. Og det er Skipsrevyen som deler ut denne prisen, og det har vi gjort for 24. gang. Bare til orientering så blir det den seansen her tatt opp og streamet og kommer til å bli sendt senere i ettermiddag. Vi har litt liten tid på oss i dag, fordi at vi skal bare over på en kortfergestrekning, så da må vi ha en litt stram regi. Så er det statsråd, ordfører og publikum. Først vil jeg gi ordet til ordfører i Hjelmeland, Knut Laugaland, og han er da senterpartipolitiker og sikkert veldig glad i å snakke, men jeg har bedt han innstendig om å prøve å være veldig kort, så skal vi se om han klarer det. Vær så god. Takk. Virker den her? Velkommen, statsråd, til den fineste plassen i verden som jeg tykker den plassen er, på Hjelmeland. Vi har fått to flotte ferger. Delte meninger om de er fine, men jeg er faktisk blant de som kunne vært med på den juryen som avgjør, og vi har bare lyst til, i tillegg til å ønske forsamlingen velkommen her og til denne flotte seansen, og også overbringe Elida Helsing fra Hjelmeland kommune til Norled, for håper jeg om dere henger dette bildet. Det er kommunekart over Hjelmeland kommune, det er laget av Hilde Thomsen, en lokal kunstner, som begynner å bli skikkelig anerkjente, landskjente og snart verdensstjerne. Så hvis dere henger det opp i salongen så folk kan oppleve det, så skal dere få et tilsvarende når fergestøene blir åpnet til høyre den andre fergen. Tusen takk for den opplevelsen det er å få fint besøk, og at vi gir ære på så fine byggverk som disse to smykker i det prospektkortet som Hjelmeland er. Gratulerer med dagen. Okay. Ja, det er godkjent, Bjørn. Det er godkjent. Dette her er jo litt historisk pris. Den går til et ferge som er verdens første i sitt slag, som etter hvert skal begynne å gå på hydrogen. Og hva er vel da mer naturlig enn å invitere selveste samferdselsministeren til å overrekke pris? Og det er også første gang i prisen sin historie at en samferdselsminister blir invitert. Og hva er da mer naturlig enn at samferdselsministeren takker ja? Så det er vi veldig glad for, Knut Arild. Vær så god, ordet er ditt. Tusen, tusen takk. Og det er en stor ære å få lov til å dele ut prisen årets Ship of the Year. Og jeg synes jo det er ekstra flott som bømling at det skjer ombord på en ferie. Jeg har vokst opp med nettopp ferie. Og det er jo da en helt unik ferie det skjer på. Og vi gjør en stor jobb for å redusere klimagassutslippene. Og elferiene har jo blitt veldig synlige i vårt land. Og nå kommer også hydrogenferiene. Og jeg har lyst til å si at også Statens vegvesen har gjort en veldig god jobb. Blant annet med en utviklingskontrakt på hydrogen. Det har ført til at Hjelmeland-Nesvik-sambandet får Norges første hydrogenferie til neste år. Og vi har nye kontrakter på vei. Sambandet fra Bodø, over Røst og Lofoten skal lyses ut med krav til hydrogen. Og jeg håper at dette er starten på en teknologisk utvikling, der vi finner de beste løsningene for aktuelle fergestrekninger i Norge, og at vi kan bli verdensledende i bruk av hydrogen innenfor den maritime sektor. Nå skal jeg gå ut over til utdelingen, og dette er juryens begrunnelse. Skipsrevyens Ship of the Year har følgende tre hovedkriterier. 1. Teknologisk innovasjon. 2. Miljø, lavutslipp. 3. Overførbarhet. Juryen konstaterer at årets vinner, MF Hydra, skårer høyt på alle de tre hovedkriteriene.
En teknologisk innovasjon. Fordi hydrogen lagres ved så lave temperaturer og eller høye trykk, er både fylling og lagring meget utfordrende. Hydrogen blandet med oksygen er høyeksplosivt, noe som gjør både lagring og håndtering meget krevende. Begge disse utfordringene har rederi, designselskap og verft utviklet løsninger for. 2. Miljø lavutslipp. MF Hydra er utviklet for elektrisk drift og hydrogendrift, samt et redundant system for drift på biodiesel ved spesielle behov. Spesifikasjonene var i utgangspunkt til 50% hydrogendrift, men slik designet ble til slutt, kan det gå i normaldrift med 100% hydrogen. Energieffektivisering er vektlagt og oppnådd ved optimalisering av skroglinjer, valg av effektiv trøster, arrangement for tidseffektiv lasting, lossing av ferge, automatisk fortøyning, LED-belysning, restvarme gjenvinning fra brenselceller, frekvensstyring av pumper og vifter, effektiv samspill mellom brenselceller og batterier med mer. 3. Overførbarhet. Hydrogen står sannsynligvis i startgropen av en større maritim anvendelse. Valg og designet hydrogenløsning er dermed anvendbar for lagringsvolum, effektstørrelser og bunkringskapasitet som er relevante for de aller fleste fartøysapplikasjoner innenfor innenriks, kyst- og næringsskipsfart. MF Hydra er det første hydrogenprosjektet som Norsk Flagg, Sjøfartsdirektoratet, Norske Sikkerhetsmyndigheter, DSB og klasse DNV fullverdig godkjenner. Gjennom prosjektet blir det dermed etablert kunnskap, prosesser og rutiner for godkjenning som vil komme fremtidige hydrogenprosjekter til gode. Juryens konklusjon. Gjennom planlegging, prosjektering, design og bygging av MF Hydra har de involverte parter gått opp en vei som på mange måter danner modell for fremtidens grønne skipsfart. Og dermed kan jeg gratulere, og jeg har lyst til å be Heidi Vollen, administrerende direktør i Norled, Endre Marte, ansvarlig for nybygg i Westcon Yards, og Torbjørn Bringedal, LMG Marin, om å komme fram og motta prisen og plankettene som viser det. Gratulerer så mye. Gratulerer så mye. Er det sånn... Gratulerer så mye. Takk skal du ha. Så du står her, så får vi... Nå må vi gi litt foto... Hvis dere kan vende oss mot oss. Det er bra. Vi må gjerne prisen frem, så vi kan se den her. Hold den litt opp på. Og det er fantastisk å være her på en helt unik ferie i verden. Yes. Og det kan si mye om de feriene som gikk til Bømlo, men de er ikke helt unike. Tusen takk til Knut Arild. Vi har en til. Nå kan dere sette dere ned hvis dere vil. Vi har en til som vil gjerne gratulere vinnerne. Og den kommer nå. Kjære alle sammen, tusen takk for muligheten til å gratulere vinnerne av Ship of the Year 2021. Prisen går i år til et banebrytende prosjekt som utfordrer teknologiske løsninger, design, men også regelverket. Sjelden har begrepet grønn skipsfart hatt større gyldighet enn i dette prosjektet. Årets vinner av Skipsrevyens Ship of the Years, den 24. i rekken, er ferjen MF Hydra. Verdens første ferje som drives av hydrogen. Det er andre gangen rederiet Norled AS skaper historie. Første gangen var med verdens første elektriske ferje i 2014. Dette viser jo den store skaperkraften som finnes i maritime klyngen i Norge. Så gratulerer til Heidi Volden, Norled AS, for en fremtidsrettet miljøsatsing. Gratulerer til Endre Matre ved Westcon Yards AS som har bygget skipet. Og gratulerer til Torbjørn Bringedal i LMG Marine som har designet skipet.
Dere er alle verdige vinnere av Skipsrevyen Ship of the Year 2021. Gratulerer så mye. Tusen takk så langt. Nå tenker jeg at vi skal ta en liten pause, fordi at Knut Arild og Følge, ordfører, skal videre på den andre siden her på Nesvik. Vi skal ha noen takketalere for de som har fått prisen. Så vi ser frem til å høre litt mer om det. Og til Knut Arild og Følge, tusen takk for at du stilte opp. Vi er veldig takknemlige for det. Og ønsker deg lykke til videre i valgkampen. Da har jeg gleden av å ønske tilbake til del 2. Som jeg annonserte i sted, så vil vinnerne få anledning til å si noen ord. Og vi begynner med administrerende i Norled, Heidi Volden. Vær så god, ordet er ditt. Tusen takk for den utrolig gjeve prisen. Den anerkjennelsen betyr mye for alle oss i Norled. Vi har jobbet med MF Hydra over lang tid. Vi har investert masse tid og masse krefter. Både vi internt og med gode samarbeidspartnere. Så den prisen her, den deler vi med mange, internt og eksternt. For Norled så markerer MF Hydra starten på hydrogeneventyret. Og for bransjen og for oss i Norled så er dette en utrolig viktig milepæl. I 2014 så var vi så heldige at vi vant Ship of the Year for MF Ampere, som ble starten på den elektriske revolusjonen innenfor fergebransjen. 6 år senere så har vi nå kommet til hydrogenfartøyet MF Hydra. Og nøkkelen for å kunne lykkes med det grønne skiftet på en god måte er samarbeid. Det er også nøkkelen bak hydrogenfartøyet MF Hydra. Samarbeid med våre gode leverandører og også våre gode egenansatte og oppdragsgiver. Og så er det også sånn at uten viljen til å løfte nye fartøy for nye grønne løsninger, og satser på det, så lykkes vi ikke. Så takk til Statens Vegvesen, og også til politikerne, for å være fremsynte og satse. Vi har hatt med oss Westcon, LMG Marin og SIM helt fra starten av. Solide og utrolig dyktige alle sammen, som har levert et flott fartøy i en krevende tidsperiode. Vi har også hatt med oss DNV, LMG Linde og Ballard og en rekke andre sentrale leverandører som har vært positive til å ta del i det teknologiske kjempeløftet som vi har gjort. Så takk til dere alle. Og vi gleder oss til videre samarbeid for å få på plass hydrogenanlegget. Internt i Norled er det også mange som skal ha ros. Hele Norled har heia på prosjektet, som har vært ledet av teknisk avdeling og med Ivan Østhus i spiss som prosjektleder. Vi har hatt flere fra teknisk avdeling, og vi har hatt mannskap fra fergene våre og fra drift, som har jobbet med byggoppfølging, testing og tilrettelegging, og flere av dem er med oss i dag for å feire. Det har vært en utrolig bratt læringskurve for oss og våre gode samarbeidspartnere. Mange har vært involvert, og mange har strukket seg veldig langt for å få det her i havn. Så derfor så smaker det ekstra godt å få denne prisen. Så gratulerer til alle sammen. Dette er en lagseier. Takk. Da gir jeg ordet til Endre Matre fra Westcon. Vær så god. Dette føler jo vi selv har stått på døgnet på tamp i en vanskelig periode med covid, og at vi følte vi fortjente litt også. Så vi har vært nominert før med en båt, og da nådde vi tight opp. Denne gangen nådde vi
nådde vi opp i sammen med Norled, så vi har utrolig lyst til å takke for tilliten fra Norled. At dere velte oss nettopp til et sånt spennende prosjekt, det var vi utrolig glad for. At det gode samarbeidet vi har fått til med LMG er vi utrolig glad for. Og at vi har hatt Siim med oss på lag, det har vært utrolig bra. Jeg skal ikke nevne på en måte alle underleverandørene selv med konkurranser eller jobb. Jeg skal nevne en kar som har gjort en fantastisk jobb for Vestkons sida. Det vår prosjektleder, Geir Heggen. Og så har jeg lyst til å ta han Hareide på ordet. Så han oppfordrer oss jo til å gjøre dette igjen. Så det vil jeg si. Takk for meg. Da gir jeg ordet til Torbjørn. LMG Marin, vær så god. Yes. Så ja, først må jeg jo bare takke for prisen. Det er for oss i LMG Marin, så er vi utrolig stolt over endelig å ha nått opp i en konkurranse og vinne Ship of the Year-prisen. Det er en første gang for oss. Og så må jeg jo si at når det første skulle bli en Ship of the Year, så synes jeg jo Hydra er virkelig en verdig vinner til en sånn pris. Og dette her fartøyet da, har blitt til i et tett samarbeid mellom rederi, som var sagt, og verft og utvalgt underleverandører oss i LMG Marin. Og det er et samarbeid som har pågått nå i nesten 5 år, faktisk. Og i tillegg til å få dette flotte nybygget, så har prosjektet da medført at vi har fått gode bunkringsløsninger for hydrogen utviklet i prosjektet. Vi har fått kvalifisert hydrogenteknisk utstyr gjennom prosjektet, og ikke minst så har vi lagt oss en skalerbar løsning for hydrogen som kan brukes i fartøy med langt større rekkevidde og mye større kraftbehov enn denne ferja her. Jeg vil spesielt takke da Norled og Vestkon for et fantastisk samarbeid i dette prosjektet. Men jeg vil jo nytte anledningen til å takke da staten i form av Hareide Valane her og Statens Vegvesen da, for å ta den modige beslutningen og gå for en avkarbonisering av ferjeflåten. Og det har gitt oss da denne muligheten både til å utvikle batteridrift og hydrogendrift på skip. Og hydrogen da har i mine øyne et veldig stort potensial internasjonalt. Vi er enda større enn batteridrift. Og ser en tilbake på gassdrift, som også var utviklet gjennom samme type mønster, så tok det 10 år der før dette her lot seg internasjonalisere. Men her på hydrogen så sitter etterspørselen høyt, og vi er jo faktisk allerede i gang med nybyggingsprosjekt nummer 2 på hydrogen i LMG Marin. Og der sitter vi her med, vi representerer nå en skipsdesignerbransje, helt i front der i verden. Vi har Vestkon, som viste i dette prosjektet at de er konkurransedyktige internasjonalt på denne type fartøy. Vi har et mylder av leverandørindustri i Norge som satser på hydrogenteknisk utstyr. Og så ikke minst så har vi muligheten her i Norge til å lage brennstoff i form av ren hydrogen, om det er blå eller grønn, basert på norske råvarer. Så kombinasjonen her, da tror jeg er en fantastisk mulighet for norsk industri til å finne et nytt industrieventyr. Og der tror jeg faktisk at Hydra her er første steg på vei. Takk. Camilla Røm fra Statens Vegvesen har bedt om å få si noen ord. Så Camilla, hvis du kan være ultrarask, så rekker alle som skal på land på Hjelmeland å komme seg på land. Vær så god. Gratulerer til Norled og teamet bak Hydra. Dere brøyter veien for en grønnere skipsfart. Og Hydra og Ampere, det viser at vi i Vegvesenet lykkes med vår strategi.
når besluttende politikere, embetsverk og næringen har felles mål, så det mulig å få til store ting på veldig kort tid. Det viktig for oss å være en forutsigbar og tydelig innkjøper. La næringen utvikle de tekniske løsningene, men at vi fortsetter å etterspørre det som utvikles for å bidra til kommersialisering og næringsutvikling. Og det har vært en langsiktig, stødig politisk vilje om å bruke ferjeinnkjøpene til å utvikle norsk næring, og det har vært tydelige signaler om at det skal være nullutslipp i ferjesektoren. Denne strategien og denne satsningen har gitt verden tre nye maritime energibærere. Tre skip over det gjør, og det potensialet for betydelig utslippskutt i internasjonal skipsfart. Og Norled viser med Hydra at det mulig å ha nullutslipp langs hele kysten og i nærskipsfarten. Dette viktig, det stort. Gratulerer til Norled. Det velfortjent med andre skip of the year. Takk skal dere ha. Tusen takk. Gratulerer igjen til alle sammen. Før jeg avrunder, så vil jeg bare si takk til alle leserne av Skipsrevyen, som har hatt engasjement rundt avstemning og så videre. Og ikke minst takk til juryen, de andre jurymedlemmene, som da består av Sverre Sten, som instituttleder ved marinteknikk ved NTNU i Trondheim. Og så det Lars Gørvel Dahl, som bransjeleder i maritim bransje i Norsk Industri. Og så det undertegnere. Det vi tre som utgjør juryen. Så igjen, gratulerer til alle sammen. Det har vært kjempehyggelig, og spesielt gratulerer til Norled for bevertning. Og så har vi noen eksemplarer av Skipsrevyen som ligger der, som dere kan ta med dere når dere går. Tusen takk for i dag.